Vi har fått en kjempeflott kantine nå, mer enn nye bygget. Sentralt plassert midt i høgskoleområdet, så det har blitt virkelig en plass der alle studentene trekker i pauser i undervisning. Hvis man har en fritime eller noe sånt, så er det i kantina man møtes. Man kan spise alle måltider man trenger å spise i løpet av en dag på kantina. Om det er brødmat om morgenen eller at man mikser en salat, det serveres varm lunsj og det serveres middag fra klokka to. Sånn det har blitt en veldig sentral plass på høgskolen, den kantina. Når det gjelder tilbudet som er borte på, i flerbrukshallen, så er det noe som jeg begynner å virkelig føle behovet for å begynne å benytte meg ut av. Jeg har vært på treningssenteret et par ganger, men det har stort sett vært for å møte kompiser eller for å slå en prat med noen. Jeg har enda ikke kommet til det punktet at jeg har begynt å trene. Men det er noe som jeg selv begynner å virkelig kjenne på at jeg skulle ha tatt meg begynt å få trene litt. Jeg har begynt å svømme litt. Svømmehallen har egne treningstider for studenter der at vi bare går og låner nøkkelen. Er vi to stykker, så er det bare å låse seg inn og man kan bruke svømmehallen. Og hvis man stikker dit og svømmer 2000 meter noen dager i uka, så er det klart det hjelper på. Så det er noe jeg... Det er et tilbud som har vært her hele tiden, som jeg absolutt skulle ha benyttet meg av. Og nå begynner jo ungene å bli såpass store at jeg har ikke lenger den unnskyldningen at jeg er nødt til å være hjemme hver eneste ettermiddag.